in the year 20XX. Oh! Shit. Velkommen til denne episoden av Hildurs mini-advent. Vi prøver 20XX. Nothing is ruined, everything's fine. Jeg vet ikke helt. It will be, anyway. Let's get to work! Ok, de virker nå glad i alle fall, for å... ja, mhm. Ok, så timeren i gang nå. Og vi trykker på play. Boss gates are points of no returns. Returns, faktisk. Make sure you're ready before moving in. Ok. Ok, så... her jeg. Jeg kan hoppe. Jeg kan angripe. Jeg går ut ifra at lavaen... hva betyr det der? Jeg tror hvis jeg holder den inn... F! Aha! Puff, puff, puff! Ok, F og space. Vel, det funker ikke så greit. Kan jeg ta... nei, ok, greit. Jeg må ta F først. Se, jeg er gammel. Jeg tenker hopp først. Det er som er logisk, sant? Å, Gud. Den der nede ser ikke så veldig trygg ut, gjør den det. Ok. En puff og så hopp? Tror du ikke det? ok, jeg hoppet ikke, men greit. Vi kan gjøre sånn. Å, Gud. Ok, ned og space. Her måtte vi ta puff, var det ikke? Oh shit, de eksploderer. Oh shit! Ok, kult. Har jeg det her? Boomerang blade? Ok. Oi, nei. Oh, shit. Ok. Heldigvis, de der flyger såpass langt ned at det går greit. Det var F som var puff, ja. Greit. Å, Gud. Jeg trykker bare feil. Jeg vil ikke tilbake dit. Åh. Gud. Har jeg fortalt dere at jeg revet på sånne her spill? ikke det. Altså, når jeg først blir vant med kontrollene, så er det sikkert ganske greit. Men... det tar litt tid å vende seg til sånt. Jeg lurer på om er det her... nei, det er ikke et bossområde, greit. Det var bare jeg som var... det derimot. Al, friendly training robots. Ok, så han er... jeg vet ikke om han... ok, de der er litt vanskelig å unngå. Ok, så nå... ok. Oh shit! Jeg tror han eksplodert. Yay!
Nå ble musikken skikkelig happy. Hæ? Ah, ok. Hva er det her oppe? Challenges. Archives. Gud, hvordan var det jeg kom ned igjen? Sånn, ja. Ok, greit. Oh! Permanent upgrades. Vel, jeg har absolutt ingen penger. Men takk, Al. Jeg tror jeg bare kan gå inn der igjen. Jeg tror vi tar den der. Tror dere ikke det? Ok, han der så skummel ut at jeg bare spammer han. Greit, la vi prøve en sånn han. Der. Det er en til her. Å gud, han hopper. Jeg liker ikke fiender som hopper. Heldigvis er han ikke sånn veldig sterk, så det går bra. Åh! Åh, jeg glemte å puff, men det går bra. Åh, gud. Ok, der er det pigga. De forsvinner etter hvert, de der. What? Ok. Ok, der er det bare pigga og død opp. Altid kjekt å stå rett at med fiendene sine, sant? Ok, her må vi... Eller nei, vi kan bare gjøre sånn. Gud. Åh, nei! Ok. Åh, nei! Dette er det avanserte greier, vet dere. Ok, la oss vente den der kommer tilbake igjen. Jeg glemte å puff igjen. Åh, gud. Har vi mange liv igjen? Null? Jeg tror det. Ok. Ok, der. Hva? Ok. Ok, blomsten er død. Glory Zone, be swift. Vel, jeg er ikke så veldig rask, men vi må nesten prøve det. Vi har... Gud! Å, Gud. Kan du komme ned til en høyde som er liksom litt mer min stil? Ok, jeg er for høyt oppe. Jeg kan ikke skyte den der. Greit. Glory is not yours to take. Greit, takk. Sant det. Hva er det her for noe? Kan jeg... Helse? Vel, det er kjekt å ha når man suger i videospill. Ok. Å gud, det er en blomster oppe, men jeg tror ikke jeg klarer å ta den herifra. Nei. Sant. Å nei, nei, nei! Ok, det gikk bra. Nå var vi i perfekt høyde. Ok, greit. Å nei, den der tingen ramlet ned. Nei, ja, det er godt mulig. Vi ramler ned, og så... Vi får den da, i så fall. Ah, vi venter til den er tilbake igjen. Ok. Jeg tror mesteparten av de 10 minutterne her er bare jeg som sier ok. Kan jeg komme forbi? Nei, den der borte har vi vært før. Ikke da? Da trenger vi vel ikke dit. Åh, Gud! Ok, vi...
Yay! Small nuts. Vi fikk en cash. Ok, så jeg tror vi gikk feil vei i sted. Ikke gå i piggene. Jeg bruker all min fokus på det her nå. Oh. Vel, det var tida ut. Jeg er nysgjerrig, jeg har lyst til å se hva som er borte her. Vel. Ok, 10 minutter med det her spillet da. Jeg vet ikke helt hva jeg synes. Kanskje hvis jeg har fått prøvd det lengre, så har jeg faktisk likt det bedre, fordi at det er veldig knøvlått med nye kontroller og sånn. Og jeg bruker tastatur, noe som sto at det ikke var anbefalt å bruke. Det var vist bedre med Xbox-kontroller, og det faktisk så kan jeg skjønne det. Kanskje hvis jeg har satt opp puffen og angrepet litt annerledes. For nå har jeg dem på D og F. Kanskje det kunne vært like godt? Ja. Men jeg liker musikken. Det er veldig... Du får liksom energi til den. Så, ja. Så, jeg tror jeg liker det spillet her. Jeg tror det her blir konklusjonen min på de fleste spillene jeg prøver. Jeg tror at jeg blir å ønske å prøve dem mer når armene mine er bedre. For det er 10 minutter. Det er litt for lite tid, altså, for å få feelingen på et spill og lære seg kontrollene og få noe ut av det. Men, ja. Takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste episode, når den kommer ut. Ha det bra!